Ærede president. I dag har vi gjentatte ganger fått malt opp to bakgrunnsbilder i de rødgrønne sine innlegg. Det første, en beskrivelse av hvor urolig og vanskelig den økonomiske situasjonen er ute i Europa og USA, og hvor heldige vi er som har hatt rødgrønn regjering i Norge. Ærlig talt, president, man skal ikke være atomfysiker for å gjennomskue denne lettbente strategien. Vel kom vi oss bra gjennom finanskrisen og er bedre rustet enn de fleste andre for å møte de usikre tidene som står foran oss, men det skyldes en unik nasjonaløkonomisk situasjon basert på oljeinntekter og fond, ingen gjeld og høyt aktivitetsnivå, nettopp blant annet i petroleumsrelaterte næringer. Ja, vi greier oss bra, men med de fullstendig annerledes forutsetningene enn andre land er det neppe noen stor prestasjon. Andre land har bare hatt en mulighet, nemlig å stimulere til vekst uten å kneble næringslivet med høyt skattetrykk. Dagens andre skremmebilder fra de rødgrønne er hvor ille det skal gå med landet om vi får en borgerlig regjering. Finanskomiteens leder slo an tonen, og maken til arrogant og selvgod egenoppfatning skal man lete lenge etter. Heldigvis, president, tror jeg ikke slik det er egnet til å imponere noen utenfor en rødgrønn menighet, som jo som kjent blir mindre og mindre. Det har vært en gjennomgående beskrivelse er faren for mer privatisering og skattelette. Selv med skattelette til folk flest og bedrifter er visst dette et skremmebilde som man tror bærer igjennom. Men nei, president, det gjør ikke det, og det er feil. Høyres budsjett legger opp til å trygge velferden ved å satse på kunnskap og konkurransekraft, satse på ungdommen, satse på forskning, satse på næringslivet og bedre og sikrere veier. President, velferd er ikke bare staten. Det er en rødgrønn villfarelse. Velferd dreier seg dypest sett om å sette bedrifter i stand til å drive en sunn og god virksomhet som kan gi avkastning, skape arbeidsplasser og inntekter til fellesskapet. Personlig velferd dreier seg om å ha et godt og variert tjenestetilbud og viktig mulighet til å treffe egne valg. Når de rødgrønne står her og legger ut om de skadelige skattelettelser, kan de heller ikke ha satt seg særlig inn i hva som ligger i Høyre sitt alternative budsjett for kunnskap og konkurransekraft. Det er nemlig minstefradraget, det er toppskattesatsen, det er arveavgiften, det er 0,1% på formuesskatten, og det er å bedre avskrivningsgrunnlag for å trygge arbeidsplassene som utgjør disse skattelettelsene. Men president, det mest påfallende fra denne regjeringen er jo den manglende viljen til modernisering og til å velge smarte og nye løsninger. Resten av samfunnet fornyer seg hele tiden. Innenfor mitt arbeidsfelt, samferdselssektoren, så sørger regjeringen for fullstendig stillstand. Høyre vil gjøre noe med dette. Vi prioriterer fornyelse. Vi har lagt fram en transportplan med 23 tiltak som alle går på fornyelse og modernisering. Vi har lagt fram en kollektivplan som tar inn over seg de enorme utfordringene, særlig de 4 storbyene våre står overfor. Her er en rekke gode tiltak som er beskrevet i vårt budsjettalternativ, men som dessverre regjeringspartiene går imot. Vi har lagt fram en trafikksikkerhetsstrategi, som også er en hovedprioritet i vårt samferdselsbudsjett. Regjeringen kjører same procedures every year, bortsett fra at de til neste år kutter i belønningsordningen som Bondevik II fikk på plass. I statsbudsjettet for neste år bevilger Høyre 1 milliard ekstra til vei. Vi prioriterer trafikksikre veier, både riksveiene og fylkesveiene. Vi lanserer 3 store OPS-prosjekt, prosjekt som har ventet alt for lenge på klarsignal fra denne regjeringen. Vi etablerer et vedlikeholdsfond på 50 milliarder for å ta igjen det enorme etterslepet som har bygd seg opp over mange år. For 2012, president, bevilger regjeringen lusende 700 millioner til vedlikeholdsasfalt. Vårt fond ville gitt en avkastning på 2 milliarder i tillegg. Vi lanserer 2 nye belønningsordninger, en for intermodale løsninger på knutepunkt, en for sykkeltiltak i byene, pluss en rekke tiltak for å modernisere en sektor som skriker etter fornyelse. Ja, utålmodigheten er så stor at den går langt inn i regjeringspartiene, president. Derfor er det fullstendig uforståelig at vi etter 6 år med denne regjeringen ikke ser et eneste fornyingstiltak uten noen få budsjettknep på enkelte veistrekninger. Senterpartiets leder, som også er medlem av regjeringen, kritiserer denne fornyelsesvegringen helt åpent i mediet. Tidligere Arbeiderpartistatsråd har uttalt at dagens samferdselspolitikk er utgått på dato.
Det er jeg helt enig i, president.